Velkommen til denne ganske lange forelesningen om dokumentanalyse med tanke på bruk i bacheloroppgaven. Det blir begreper og teori, men også et langt eksempel omtrent midtveis på hvordan bruke mye av dette med tanke på en konkret problemstilling som man skal løse i en oppgave. Med dokument så forstår vi her først og fremst en tekst, det vil si litteratur, formet som et språk. Nå kan tekst også brukes i mye videre betydning, men her skal vi først og fremst snakke om ordinære språklige tekster. Så vårt tema er da altså analyse av tekster i bacheloroppgaven. Hvordan man skal skrive en avhandling, som jo er en forskningsartikkel, det står det mye om i en av pensumbøkene, bacheloroppgaven i barnehagelærerutdanning. Og der står det noe om en struktur på en slik fagtekst, og har gjerne da disse delene en innledning med problemstilling, teori, og det er noe man skal da bruke stort sett i den senere delen av teksten, av handlingen, metodevalg, og der inngår også hva slags materiale man skal studere. Så til selve det man finner, og de resultatene man har kommet fram til, den skal ta ganske stor del av tekstens mengde. Så drøftingen, som kan for så vidt slås sammen med den delen forhånd, men den er også viktig. Og så en kort avslutning til slutt, hvor man bare sier hvordan man har svart på problemstillingen. Spørsmålet til vårt tema her da er i hvilke av disse delene er det tekstanalyse vil være aktuelt. Hvorfor snakker vi så om tekstanalyse eller dokumentanalyse? Som om det er en egen metode. Jeg vil jo si at det er egentlig en metode som man ikke kommer utenom på en eller annen måte, selv om det ikke nødvendigvis er hovedmetoden. For det er jo sånn at kunnskap innhentes jo stort sett gjennom tekster. Enten det er tekster man leser, eller det er for så vidt tekster man frambringer selv av ved intervjuer eller observasjoner. Så det er altså da alltid på et eller annet nivå så er det en del av materialet i en fagtekst. Kilder som vi refererer til, det er jo nødt til å være i en fagtekst. Teori som vi bruker, ja, det kommer jo også som tekst. Men det kan også være selve materialet som undersøkes. Så uansett hva slags bacheloroppgave du skriver, så må du altså forholde deg til tekster. Og så må du vite hvordan de kan brukes i din fagtekst, som den du skal skrive din bacheloroppgave. Hva regnes så som tekst i denne sammenhengen? Altså, tekst er jo en samling med bokstaver og ord, formet i et språk som sier noe om noe. Det vil si teksten må ha et eller annet budskap for å være relevant for å brukes i fagteksten. Og typiske fagtekster, de er jo fagbøker, fagartikler, rapporter, notater, referater, transkripsjoner av samtaler, avisartikler, det kan være offentlige dokumenter av ymse slag. Vi skjelner gjerne dokumenter i tre typer som går på tre nivåer med tanke på hvor nære de er det som de sier noe om. Primærkilder, det er liksom det nærmeste da. Det kan være øyenvitneskildringer til det som beskrives. Det kan være tekster som ikke bygger på andre kilder. Og det kan være den kilden som tidsmessig ligger tettest opp til det som beskrives eller refereres. Og blant fagtekster så er primærkildene, eller vi kan regne forskningsrapporter som en type primærkilder, avhandlinger som er godkjent som avhandling, og fagfellevurderte artikler i forskningstidsskrifter og forskningsantologier. Altså bøker eller artikler som er vurdert av andre til å holde
god nok kvalitet og mål. Sekundærkilder, de bygger på primærkildene, og de henviser til primærkildene, og de refererer primærkildene. For eksempel er jo oppslagsverk, leksikon, lærebøk. Tertiærkilder, som er da det tredje nivået, det er da tekster som tolker og bruker sekundærkilder, eventuelt primærkilder på en litt ukritisk måte. Derfor må tertiærkilder brukes kritisk når vi skal bruke det i fagtekster. Eksempler på tertiærkilder er ordbøker og guidebøker. Hva så med Wikipedia? Er det en primærkilde? Er det en sekundærkilde? Eller er det en tertiærkilde? Skal vi se på et oppslag her. Et oppslag om barn på norsk Wikipedia. Ut fra hvordan den, hvis du går inn på den artikkelen der, så vil jeg nok si at det er kanskje ikke en sekundærkilde engang, og vi skal se litt hvorfor. Her har jeg tatt opp den samme artikkelen på engelsk, det er ikke den samme artikkelen, men altså, man kan veldig lett finne fram til artikler som går på samme sak på andre språk. Og engelsk vil være et akseptabelt alternativ, tenker jeg, for dere. Og det bør dere se på, fordi i dette tilfellet så er artiklen om barn, den kommer opp til nivå på sekundærkilde. Og det kan vi se at her står det en god del sånne små tall, ikke sant? Der står det sånn en puberty, og så står det 1 og 2, og så går vi litt lenger bort, og så står det 3, og det henviser jo til kilder. Derfor skal vi se på neste, hvis vi går nederst på en sånn artikkel, så vil vi fort se om det er god kildebruk eller ikke. Og her kommer det referanselista, som jo består av drøssevis av referanser. Det gjør nemlig ikke, den norske artikkelen om barn har ingen slike. Det er derfor jeg rangerer den lenger ned. Det som da gjør Wikipedia interessant, det er det at der kan du finne veldig mange kilder. Det kan være en veldig enkel måte og lett måte å få tak i ordentlige kilder på. For det som henvises til i den referanselisten vi ser, det er stort sett helt ordinære artikler og på en måte bøker som ligger på brukbart høyt nivå. Så Wikipedia er nyttig for å skaffe seg gode kilder. Eller merke hvis det er oppgitt kilder. Og det er typiske engelske og for så vidt tyske, hvis man våger seg på det. Wikipedia-oppslag ofte veldig gode. Mens de i norsk kan være litt svakere i så måte. Da. Skal vi se på dokumenters form, det er forskjell på dem. Tre grupper, skriftlige dokumenter, visuelle dokumenter og lyddokumenter. Men vi skal altså primært se på de skriftlige, da, men kommer til å si litt om det. Skriftlige dokumenter er veldig greie å ha med å gjøre når det gjelder å skulle skrive sin egen fagtekst, fordi at de kan jo siteres fra, og da gjentar du bare direkte videre hva som du har hentet ut av denne andre kilden. Da. Lyddokumenter, det er jo noe som er faktisk ganske aktuelt for dere, i den grad dere tar intervjuer og på et lydmedium. Men når dere skal gjengi den som tekst, så er det lett at noe av innholdet eller opplevelsen forringes, fordi at det er relativt komplisert, selv om det er mulig ved visse teknikker, å gjenta sånn som pauser og opp- og nedstigning i toneleie og kremting og en del sånt, som da kan gi en del informasjon som bare en ren tekstlig gjengivelse ikke vil gjøre. Men da kan man prøve å få med den ved å skrive en kommentar og sånt. Det samme gjelder visuelle dokumenter, altså videoopptak. Da. De kan også transkriberes, men der kommer man enda lenger vekk da, hvis man bare skal gjengi det som tekst, i forhold til det som man kan lese ut av bildet eller filmen. Og da må det du ser visuelt, det må forklares med ord. Da. Og da blir det blir en tolkning, det gjør for så vidt transkrivering av lyddokumenter også, men i enda større grad når det gjelder
bilder. Men selve bildet, altså stillbildet, det kan jo gjengis og på en måte settes inn i fagteksten. Da. Det er bare å nevne det, da, at hvis dere skulle tenke at dere kan sette inn et klipp fra en stillbilde fra en video inn i fagteksten, så må dere avklare, hvis dere avbilder personer som er identifiserbare, at det er greit. Så da må dere faktisk ha en skriftlig samtykke til det. Skal vi se litt på innholdet i ulike dokumenter. Det kan være meningsytring, altså man sier noe om en eller annen sak. Men hvorvidt den er sann, eller troverdig, eller gyldig, er, altså med tanke på at det er dokument, det er ikke riktig. Eksempler er lederartikler i aviser, det kan være blogginnlegg, det kan være debattinnlegg. Og når jeg sier det at det er det om de er troverdige eller sanne, det er ikke det som, det er liksom, det ligger på et annet plan, men altså som tekst så er den helt grei. Så kommer vi til det som faktisk har med fakta å gjøre, altså dokumenter som er faktainnhold, som foregir seg å være nøktern og mest mulig objektiv beskrivelse av noe, i den grad det går, men man kan være nærmere eller fjernere de idealer. Eksempler er referater fra møter, rapporter, opptellinger, gjengivelse av intervjuer, statistikker fra anerkjente institusjoner, rettsreferater. Så kommer vi over på det som i og for seg har med materialet å gjøre, som her kalles for objektet for forskningen. Og der står det sånn i en av pensumtekstene deres, dokumenter kan være objektet for forskningen, eller kilder til forskningen, og kan være både hovedkilder og tilleggsdata. Altså data og tekst og kilder, mange av disse ordene går, de glir over i hverandre, betyr ofte helt det samme, noen ganger er det nyanser. Hvis dokumentet er objektet, altså det du faktisk skal studere, da er dokumentet materiale eller data og inngår som tillegg eller erstatning for data samlet inn på andre måter, slik som intervjuer, spørreskjema, observasjoner, opptelling osv. Og det er da dette med dokumentanalyse blir en veldig viktig del av metoden som du skal bruke og som du faktisk skal beskrive. Så har vi dette skillet mellom kvalitativ og kvantitativ forskning som dere har hørt om andre steder. Og da kan man jo tenke litt på dette da. Hvis dokumenter er det eneste materialet du bruker, er da forskningen kvalitativ eller kvantitativ? Nå skal jeg bare kort nevne en annen type tekster som vi egentlig ikke har snakket om, men det kan hende at det kan være interessant i noen sammenhenger. Det er begrepet levning. Fordi dokumenter omtaler alltid om ting som er skjedd i fortiden. Og det hører da inn under det vi kaller levning, så en tekst er en levning. Og begrepet rommer altså mye mer enn dokumenter, for eksempel potteskår fra gamle søppelplasser for å studere folk som matvaner før i tiden, vikingskip i gravhaver, som bildet viser av Osebergskipet, som det ble funnet. Etterlatte brev hos avdøde personer, og så videre. Og alt dette kan være gjenstand for undersøkelser som man tror kan kaste lys over et eller annet. De brukes da gjerne som puslespillbrikker, og forskerens oppgaver er å sette disse sammen på en måte som gir forståelse av. Da man må bestemme seg for, må velge og gjette hvilke puslespillbrikker som hører til samme puslespill, og begrunne hvorfor disse passer sammen og sånt. Men vi vender fort tilbake til våre litt kjedelige tekster. Men spørsmålet er likevel det samme. Hvilke skal velges ut for å fortelle en mer eller mindre helhetlig historie om et eller annet det du vil skrive noe om? Det vil si, hvilke dokumenter er relevante for din problemstilling? Og hvordan skal de analyseres. Og analyse av tekster, de foretas gjerne det vi kaller i samtale med teori, som da også helst skal forelegge i form av en eller annen tekst, altså
at teksten belyser en tekst, belyser en annen tekst. Og det er samme krav til hvordan begge disse tekstene da skal behandles. Derfor trenger vi en metode om hvordan bruke tekster i en fagartikkel, i en avhandling. Da kommer vi til vurdering av dokumenter. De kan systematiseres på flere måter. Man kan si noe om forfatter, hvem har skrevet den. Man kan si noe om sammenhengen de er blitt til i. Hvem er de skrevet til? Hvem er den tiltenkte leseren? Hva er formålet med teksten? Hva slags type dokument er det? Er det et hefte? Er det et offentlig dokument? Er det en avisartikkel? Er det en dagbok? Er det et brev? Og så litt om innholdet. Og ikke minst budskapet. Hva er det forfatteren vil formidle med denne teksten? Og betydning. Hvorfor er dette dokumentet viktig? Hvis dokumentet er hovedmaterialet, så må punkt 8 besvares og begrunnes sett i lys av fagtekstens problemstilling. Og de punktene foran vil gjerne underbygge da leder fram til det siste punktet med betydning. Hvorfor er dette dokumentet viktig, det du har valgt å ta med i oppgaven din? Så da kommer vi til dette begrepet kildekritikk. Og for å avgjøre kvaliteten til en kilde, til en tekst, sett i lys av hva den skal brukes til, så må fire egenskaper ved kilden belyses. Autentisiteten, troverdigheten, representativiteten og tolkningen eller betydningen. I de slidesene som følger nå, hvor jeg skal gå mer inn på disse fire punktene, så behøver ikke disse være like relevante å besvare i de konkrete tilfellene. Og problemstillingen og hensikten med dokumentet i fagteksten er styrende for hvordan og hvor omfattende en kildekritikk til konkrete dokumenter trenger å være. Vi ser på autentisiteten først. Hva var formålet med dokumentet den gangen det ble skrevet? Når ble det skrevet? Hvem eller hvilke skrev teksten? Hvem var mottakeren? Hvilke motiver hadde forfatteren? Hva var situasjonen da teksten ble til? Og hvis du går til veldig gamle dokumenter, kvaliteten på den foreliggende teksten i forhold til den antatt opprinnelige, er det oversettelser? Hva slags kvaliteter har de? Er overleveringshistorien omstridt? Og da, når jeg snakker om gamle dokumenter, så mener jeg altså dokumenter som går minst noen århundre tilbake i tiden, kanskje årtusener også. Altså vi har jo klassiske dokumenter, som er sånn ca. 2000 år gammel, som faktisk er i full bruk i veldig mange fagtekster. Så går det på troverdigheten til dokumentet. Og da må du stille spørsmål om denne kilden eller dette dokumentet, er det relevant for problemstillingen? Eller på hvilken måte er den relevant? Er det feil det som står det, eller har den faglige svakheter? Er innholdet konsistent, dvs. Henger det logisk sammen? Hva er tendensen i kilden? Hva er det forfatteren vil si? Finnes det andre kilder som kan støtte opp som kontrast, eller altså motsi, eller omvendt? Begrunne eller støtte den kilden du på en måte har, slik at du kan få flere kilder som peker i samme retning. Er dokumentet representativt? Det vil si, er det dekkende for det den skal belyse i din bruk? Er det representativt for en gruppe dokumenter? I tilfelle hvorfor velge dette framfor andre, eller skiller det seg ut? Og da må du også si noe om hvorfor du velger dette i forhold til en del andre som er beslektet. For eksempel er dokumentet uttrykket for en marginal eller en sentral posisjon i sin tilblivelsessammenheng. Så om tolkning og betydning. Hva forteller dokumentet? Hva står det egentlig i teksten? Er det undertekster? Altså, skrives det ting mellom linjene som, altså tekst som ikke står her, men som du tenker at her ligger dette alt under, som vedkommende ikke sier, men som vi aner ligger der.
det spesielle språklige forhold til teksten som påvirker forståelsen? Er det fagspråk, for eksempel? Er det en særskilt terminologi som du da må finne litt ut av? Kan det være behov for hjelp for å forstå teksten? Da tenker vi rett og slett på, er det ordbøker? Eller altså, er det fremmedord eller begreper som du må rett og slett finne litt ut av før du kan skjønne hva teksten egentlig sier? Og det er spesielt viktig selvfølgelig hvis du bruker en tekst som er på ikke morsmålet ditt. Da er vi sikre på at vi skjønner den, hva som skrives. Trengs det særskilte tilleggskunnskaper for å forstå dokumentet, og hvordan kan de du skaffe deg de, for eksempel? Da kan jeg nevne at hvis det for eksempel er en tekst som er mye brukt, så vil det ofte finnes kommentarer til teksten, altså andres forståelser av den, og det kan være nyttig for å se hvordan den samme teksten kan tolkes på ulike måter. Hva slags stil er det? Hva slags sjanger er det? Er det informasjon? Er det refleksjon? Er det normerende? Tilfellet hvor sterkt er det normerende? Eller er det frihetsgrader? Er det meningsbryting? Og så videre, og så videre. Nå kan det hende at noen av dere synes at dette blir ekstremt vanskelig å få til noe, fordi at her var det fryktelig mange krav som jeg kommer med til et dokument. Så det er spørsmålet hvor grundig skal vi gå til verks i konkrete tilfeller. De nevnte spørsmålene 1-3 bør i utgangspunktet besvares, men ikke nødvendigvis skriftlig for alle tekster eller alle kilder som brukes i en fagtekst. Hvilken grad avhenger av hva hensikten med å bruke en konkret tekst er der du bruker. Men er dokumentet et materiale i seg selv, så må tilstrekkelig mange av disse spørsmålene besvares tydelig i selve fagteksten. Det er gjerne som begrunnelse for hvorfor dette dokumentet er tatt inn som materiale. Men noen av de nevnte spørsmålene kan også besvares som en del av tolkningen. Men punkt 4 om tolkning må alltid besvares direkte eller indirekte. Fordi dersom, og særlig dersom dokumentet er et materiale i seg selv, så vil tolkningen ofte være selve saken i fagteksten din, altså analysen og drøftingen. Og skal da være med på å gi et direkte svar på problemstillingen din. Altså ikke bare som støtte for noe annet, men at den har en mye mer sentral betydning. Men derfor så skal vi da se på et konkret eksempel, for å få litt mer kjøtt og bein på dette her. Da har jeg laget en foreløpig problemstilling, som er sånn. Hvordan har kravene til digital kompetanse hos barnehage og personale utviklet seg gjennom de siste 20 årene? Altså, jeg setter opp problemstillingen på nytt. Hvordan har kravene til digital kompetanse hos barnehage og personale utviklet seg de siste 20 årene? Skal vi se på noen mulige framgangsmåter? Jo, man kan jo tenke seg spørreskjemaundersøkelse blant personalet i et representativt utvalg som har vært ansatt minst siden år 2000. Da kan vi få en kvantitativ undersøkelse hvis du får tak i nok til å svare på undersøkelsen. Du kan ikke kjøre kvantitative undersøkelser uten at du har et relativt stort antall. Derfor er det vel ikke så vanlig at det gjøres på bacheloravhandlingsnivå, for du må i hvert fall opp i en 100, tenker jeg, helst ned. Så har vi intervjuer av strategisk utvalgte pedagogiske ledere som har vært i stillingen i minst 20 år, kan man tenke seg. Da er vi over på en kvalitativ undersøkelse. Eller vi kan gjøre en dokumentanalyse av relevante tekster som har påvirket barnehagelærerne i så måte de siste 20 årene. Da typisk barnehagelov, rammeplaner, rammeplan for barnehagelærerutdanninger og studieplaner ved barnehagelærerutdanning kan være ting som har påvirket dette. Siden det er dokumentanalyse som vi arbeider med her, så er det den siste delen som vi selvfølgelig skal se mer på. Og da har jeg justert problemstillingen litt nå til hvordan har kravene til digital kompetanse hos barnehagepersonale utviklet seg de siste 20 årene sett i lys av barnehagelov og rammeplan for barnehagen? Det jeg da har gjort er at jeg har innsnevret den opprinnelige problemstillingen, hvilket ofte er veldig viktig for at ikke man skal gape over alt for mye i forhold til den tiden man har til rådighet for å jobbe med dette. Og etter problemstillingen så følger gjerne et eller flere forskningsspørsmål. Her har jeg laget to. Jo, da må vi spørre. Omtaler barnehageloven gjeldende for perioden 2000 til 2020
digital kompetanse hos barnehagepersonale, og i tilfelle hvordan. Og tilsvarende omtaler rammeplanen for barnehagene gjeldende for perioden 2000-2020 digital kompetanse hos barnehagepersonale, og i tilfelle hvordan. Altså at forskningsspørsmålene går rettet mot to ulike dokumentgrupper. Da må innledningen til avhandlingen besvare hvorfor de to dokumenttypene er valgt ut. Så er det spørsmålet da, hvorfor er dette dokumentet viktig for å besvare problemstillingen? Og det er ikke så veldig vanskelig å svare på, for da må man bare svare det at disse tekstene, dette er normative tekster, de er styringsdokumenter som man er nødt til å forholde seg til, som man skal egentlig etterfølge i det daglige livet i barnehagen. Derfor er de viktige. De er egentlig uomgjengelige for de som skal jobbe i barnehagen. Og da er materialet blitt barnehageloven av 1995, av 2005 med endringer, rammeplanen for barnehagen av 1996, forskrift av rammeplanen for barnehagens innhold og oppgaver av 1.3.2006 med endringer, og forskrift om rammeplanen for barnehagens innhold og oppgaver av 24.4.2017, som er den siste. Så til litt mer om metoden innen dette her. Og da er det naturlig å søke i materialet, og da er det jo litt lurt om man kan få disse tekstene elektronisk, for da er det litt raskere å søke. Og da kan man søke etter relevante ord i disse tekstene, for eksempel IKT, eller databehandling, eller PC, eller digital, ikke sant? Det må være litt sånn peiling på hvilke ord rundt dette her som var gangbare, som man brukte i ulike tidsaspekter siden disse dokumentene. Nå vi har valgt dokumenter som går over et 20-årsspenn. Og da viser et slikt søk at barnehageloven sier ingenting om emnet. Interessant. Kilden legges da til siden, men dette må beskrives og begrunnes i fagteksten. For det er interessant i seg selv at barnehageloven er taus om emnet. Da må man gjøre noen refleksjoner om hvorfor det. Blant annet ut fra hva slags dokument barnehageloven er, i forhold til for eksempel rammeplan. Tekstsøk viser også en vesentlig forskjell mellom rammeplanen av 2006 og 2017. I rammeplanen av 2006 så er det bare én setning om temaet, den jeg har markert ut med blått der. Barn bør få oppleve at digitale verktøy kan være en kilde til lek, kommunikasjon og innhenting av kunnskap. Mens rammeplanen av 2017 har en halv side og et eget delkapittel som heter barnehagens digitale praksis. Det har skjedd ganske mye da, på disse 11 årene. Skal vi se litt på en kontekstanalyse. Hva kan være interessante kontekster for disse to tekstene? Da har vi noe som heter nærkontekst, det vil si det som står aller nærmest den tekstbiten vi plukker ut av. Altså hvor står teksten i dokumentet, og hva sier det oss? Altså hvilket hovedoverskrift eller kapittel står den innunder. Og i rammeplanen av 2017 så står den i kapittel barnehagens arbeidsområder. Så må vi si litt om det og reflektere litt. Hva det betyr. Så kan vi gå til, ja, jeg kalte det dokumentkontekst, det kan også kalles fjernkontekst, det vil si hvor står dokumentet, dette tilfellet rammeplan, innenfor barnehagevirksomheten. Hvilken betydning eller funksjon har en rammeplan? Jo, rammeplan er en forskrift, og dermed normerende for virksomheten. Men vi kan også se på en mer sånn historisk samfunnsmessig kontekst. Hvilken påvirkning gir tid og sted til hvordan de ulike tekstene er blitt slik de er?
Altså, rammeplanen fra 2006 ble til før nettbrettet kom, men internett var godt utbredt. Smarttelefoner, de var bare på begynnerstadiet. iPhone kom i 2007, Facebook i 2005, Twitter i 2006, Instagram i 2010. Så disse med sosiale mediene og iPhone da, kommer inn i mellomrommet her mellom 2006 og 2017. Så til 2017, bruk av smarttelefoner har endret veldig mye av folks sosiale levesett. IKT kan ikke overses, heller ikke i barnehagen. Nå skal vi gå litt på innholdsanalysen. Nå går vi liksom til verks i selve teksten og ser på et avsnitt her i rammeplanen fra 2017. Og der kan man se, det er en metode hvordan på en måte, man kan hjelpe seg til å finne ut hva som egentlig står her. Og da har jeg brukt forskjellige farger som dere ser. Rødt, rød farge, der er det vi kaller normativt nivå. Her skal barnehagelæreren gjøre et eller annet. Og det blå, det sier hva som skal skje. Og det grønne, det er da hvem som skal gjøre dette her. Og oransje har jeg markert da jeg finner hensikter eller målet med det som skal gjøres. Jeg skal ikke gå inn på det her nå, men altså jeg bare viser det. Det er en sånn metode, en måte å hjelpe seg ved å bruke farger til å på en måte skaffe seg en oversikt og egentlig analysere setningene. Dette her er jo egentlig en grammatikalsk analyse, rett og slett. Når det gjelder dokumenter som ikke er forskningsobjekter, så da forenkles denne analysen i forhold til om det er et forskning, men den faller ikke helt bort, som sagt, det er jo nevnt litt før. Fordi teori foreligger, som jeg nevnt, alltid som tekst. Fortsatt må autentisitet, troverdighet og representativitet vurderes og skrives inn i lys av relevansen gitt av problemstillingen. Altså den teorien du vil ta med, da må du vurdere den kilden til teorien som du bruker. Så det må da skje i tolkning av teoriteksten, som er hovedhensikten med å ha med denne teorien. Fordi teori skal ikke bare siteres, den skal anvendes. Så da må du vite litt om bakgrunnen for den teorien. Dette ser vi kanskje ikke så veldig ofte at gjøres så veldig grundig. Ofte ikke i det hele tatt. Men dette er da en sånn typisk ting som kan være med på å løfte bacheloroppgaven din ganske mye. Hvis du får til brukbare ting her, så viser det altså et godt arbeid. Ja. Så er det tekst som kilde, som referanser, som jo bør ha en god del av, egentlig, en fagtekst. Den bør også vurderes som over, men du trenger ikke skrive det inn i fagteksten annet når det er relevant for bruken av kilden. Vurderingen gjøres og ligger til grunn for at du faktisk velger den, og at du bruker en bestemt kilde å henvise disse til. Og da, hvis en kilde for eksempel ikke er troverdig, ja, så, altså det må du finne ut da, ikke sant? Er den faktisk ikke troverdig i forhold til det du skal bruke den til, så bør den heller ikke brukes. Men altså, kilder som ikke er troverdige, bare for å si, det hender jo at de er interessante i seg selv. Men da er det kanskje sånn at denne kilden er egentlig forskningsobjektet ditt. Så skal vi si litt om rene dokumentanalyser. Det er to oppgavetyper der dette er interessant. Det er en såkalt ren teorioppgave, undersøkelse av en eller flere tekster, typisk fagtekster, da, som ved hjelp av en problemstilling som er relevante for fordypningsfaget ditt, for det er jo det som er utgangspunktet for bachelorprogrammet, at du gjør det innenfor fordypningsfag. Og da er det tekster som analyseres eller drøfter, slik at bacheloravhandlingen kommer fram til mer enn bare en referat av hva disse tekstene sier. Du må på en måte sette de opp mot hverandre, eller på en eller annen måte få fram noe som ikke bare er å referere. Hvis du bare refererer i en bacheloroppgave, så vil det beste, vil jeg tro, da, nå tar jeg det litt med forbehold, men det er noe min mening om det, da der beste karakter du kan oppnå er en C.
Og da skal du også gjøre det godt referatet og sånt. God tode, for vi vil at dere skal komme lenger. Så kan det være et rent litteraturstudie. Det er ikke så mange som gjør det, men jeg bare nevner det. Det kalles også på engelsk review article. Og da finner du fram undersøkelser av forskning som er gjort av andre, som omhandler et veldig avgrenset tema, som er relevant for fordypningsfaget ditt. Her er poenget det faktisk å finne fram og referere disse fagtekstene. Oppgaven består da å lete fram og presentere innhold og forhold rundt teksten på en systematisk måte til nytte for andre. Men også vurdere kvaliteten da, med de tekstene du har funnet, som er styrt av problemstillingen. For eksempel relevansen av et arbeid i lys av det du er på jakt etter. I større fagtekster, hvis du skulle komme til master senere for eksempel, så hender det ofte at en litteraturstudie kan være en delstudie du er nødt til å gjennomføre som en del av en større arbeid for å finne ut hva som er de relevante kildene. Så går det på selve analysen og drøftingen av teorier. Jo, da kan vi bruke en diskursanalyse som er beskrevet i en av pensumbøkene til Brattberg. Beskrivelseanalyse av en debatt om et bestemt tema. Han tar opp det i kapittel 2. Eller det kan være en idéanalyse, en beskrivelse og analyse av ideer som finnes i disse tekster, eller den teksten da, som du skal bruke. Eller det kan være en argumentasjonsanalyse, som Brattberg skriver da, tar utgangspunkt i talens logos, altså evnen til å overvise gjennom redelig og logisk bevisførsel, som gir ryggdekning for ditt påstand. Altså undersøkelse av hvordan f.eks. en tekst argumenterer for en eller flere synspunkter, påstander, vedtak og lignende, men de må jo være relevante, da barnehagen relevante på en eller annen måte. Hva slags premisser bygger de på da? Er det godt begrunnet? Hva slags verdier er åpent eller mer indirekte forutsetninger for det som det argumenteres overfor? Og for de som virkelig går inn i dette, så har jeg satt opp noen lenker da, som skriver mer. Så dette må du da vende tilbake til den sliden her. Da. Det går jo også an å se på eksempler, hvordan dokumentanalyse har gjort, og her satt i noen da. Og da er det lurt å se på metodekapitlet for hvordan dette tilrettelegges i disse avhandlingene. De fleste er masteravhandlinger, så den kan gjøres enklere på bacheloravhandling, men som du ser, det er én bacheloroppgave der som jeg har skrevet opp. Da. Igjen må dere vende tilbake til dette slidet. Her kommer litteraturen til det jeg snakket om så langt. Jeg kommer til å legge ut hele denne presentasjonen, nå, dere som hører den, og dere hører den som med lyd, som en video, men jeg skal legge den ut også som en PDF, og da kan dere gå rett inn i tekstene og bla akkurat sånn som dere vil. Det er sikkert mye mer håndterbart. Så skal vi helt til slutt se litt på en argumentativ oppgave, hvordan det kan løses der. Dette er en egen type oppgave og en egen metode, men den ligger tett opp til argumentasjonsanalysen. Slik Brattberg sier det, i sitt formål kan analysen også være preskriptiv, det vil si ved å framelske redelig og saklig argumentasjon, og evaluerende ved å vurdere argumenters beviskraft. Det er fullt mulig å skrive den type oppgaver. Jeg har vært borte i tilfelle, det var særlig i fjor i forbindelse med at koronaen plutselig slo inn og gjorde at en del studenter fikk ikke tatt intervjuene og observasjonene de hadde planlagt. Da var det noen som laget caser selv for å ha noe å diskutere, og da ble casen de hadde laget ble jo da en type tekst, en type dokument. Og så brukte de det til å argumentere for og imot bestemte ting som disse casene da skulle illustrere. Ulemper eller fordeler med visse typer hendelser eller måter å gjøre ting på i barnehagen eller et eller annet. Metodisk så hører dette inn under faget filosofi, mer enn samfunnsfag og pedagogikk. Men nå er det altså sånn da, at filosofi er jo moder
vitenskapen som ligger i bunnen av alle de andre. Den, det er liksom, for den går på måten man diskuterer på, argumenterer på. Og her er det veldig spesifikt på logikk. En annen gren av filosofien, etikken, benytter seg av dette, særlig innenfor den varianten som heter konsekvensetikk, der man nettopp ved hjelp av argumentasjon foreskriver den beste løsningen på et problem eller et dilemma, rett og slett ved å diskutere for og imot bestemte synspunkter, og så gir man argumenter og gir motargumenter for å kunne evaluere. Brattberg kaller altså det for evaluering. Ja, da kommer det noe litt sånn fremmedartet og litt vanskelig her, men innholdet, det kjenner vi egentlig. Men nå kalles det altså syllogismer da. Dette er jo, nå går vi langt tilbake til Aristoteles, og da er vi 2300 år tilbake i tiden. Han viste ting som har blitt stående, fordi det er rett i dette her. Her er et par varianter, det som kalles modus ponens. Det er premiss 1, for eksempel. Alle mennesker trenger mat og drikke. Premiss 2. Marit er et menneske. Av det følger Marit trenger mat og drikke, fordi Marit er et menneske, og mennesket står begge steder i premiss 1 og 2, så er det koblingsleddet. Så da får du at Marit trenger mat og drikke. Så har du modens tollens. Der er det første premisset, for eksempel, hvis Putte er en papegøye, da er han en fugl. Premiss 2, men Putte er ikke en fugl. Da er konklusjonen, da er Putte heller ikke en papegøye. Men dette kan misbrukes og misforstås, og det er et kjent misbruk fra Holbergs drama Erasmus Montanus. Nå skal vi ta et bilde på neste side vår. Dere kan faktisk, hvis dere vil, gå inn på den og så høre et utdrag av det skuespillet framført på NRK for mangfoldige år siden. Men der er premisset som er velkjent da. En sten kan ikke fly, sier Erasmus om sin mor. Premiss 2. Og mor Lille kan ikke fly. Og så trekker han da den feilaktige konklusjonen. Ergo er mor Lille en sten. Og da blir mor Lille veldig lei seg. Hun blir jo da en sten. Ja. Så der slutter han feil mellom disse premissene. Og det er jo en del av at man må gjøre dette her riktig. Det må holde vann, den argumentasjonen man har. Ja, her har dere et bilde fra Fjernsynsteatret, langt tilbake fra 1971. 40 år siden altså. Ja, nei, 50. Ja. Med en høy kvalitet. Så hvis dere har lyst, så kan dere gå inn der og bladre frem til 25-45, så får dere akkurat den sekvensen og hvordan dette utspant seg. Dette er altså kjent klassisk drama fra norsk kulturhistorie. Brattberg nevner Tolmins modell for analyse av argumentasjon. Det er to slider her på det, som dere kan se litt nærmere på, men det går egentlig på det at man påstår noe, eller man gir noe, man påstår noe, ja, et claim, som det står der, og det begrunnes med et belegg, det. Så kan man styrke påstanden ved å legge inn en hjemmel eller en tilleggsbegrunnelse ut fra et spørsmål, for eksempel, slik det står til slutt her, hvor man har belegget. John er født i New York, og da er påstanden, da er John en amerikansk statsborger. Og så kommer innvendingen, eller spørsmålet, hvorfor det? Jo, da gir man en hjemmel for det, fordi alle personer født i USA blir automatisk amerikanske statsborger. En sånn enkel modell kan brukes til å se hvordan argumentasjonen går, eventuelt også komme med innvendinger mot den. For da å se om man kan komme med et nytt svar eller et bedre svar på den innvendingen som kommer. Etisk argumentasjon, det har man hvis man argumenterer for at noe bør være sånn eller slik, men altså da normativ. Den kan brukes foran nevnte metoder og logikk og sånt. Men i tillegg så kommer det at etisk argumentasjon må ha en forankring.
forankring i noe som gjør at det hele blir en evaluering som gir retning, ikke bare analyse. Og de to mest brukte etiske teoriene begrunnes med to ulike forankringer. Konsekvensetikk, så er det verdier eller mål som er det som styrer argumentasjonen eller dit man vil. I pliktetikken så er det handlingsregler som må overholdes. I praksis så kombineres ofte disse to etiske hovedteoriene. For eksempel når Stortinget utformer lover, så er jo resultatet handlingsregler. Da er vi inne i pliktetikken. Men det skjer på grunnlag av en diskusjon, en forutgående konsekvensetisk argumentasjon om hvorfor lovens hensikt er ønskverdig for samfunnet. Så uenighet om lover skyldes ofte uenighet om hvilke verdier som skal forrang framfor andre. For øvrig så vil pensumlitteraturen i etikk fra SRD kunne gi mer stoff til denne siden her. Til slutt referansen når det gjelder Tholmins analysemodell for argumentasjon for de som har bruk for å se nærmere på den. Ja, da er vi ferdig. Takk for oppmerksomheten.